Den daglige bruken jo sånn at hun logger seg på AV-en. Og da begynner jo den å lyse i klasserommet, sånn at vanligvis da så er det noen som sier «Å, nå kommer Anna, der er Anna! Nå er Anna her!» Og så kommer lærerne bortom og hilser på henne. Og så står jo den på pulten på plassen hennes, så det er jo Anna i klasserommet. De ser jo AV-en på pulten, mens hun ser jo klasserommet og de andre elevene gjennom at hun kan snu på den og se seg rundt, og hun kan snakke med dem. Den erfaringen jeg sitter igjen med er jo på mange måter veldig stor. Det er jo da en helt ny måte for eleven som ellers hadde fått en telefon igjen på slutten av dagen eller i slutten av uka, og kanskje fått en mail om du skal gjøre dette og dette, til å kunne være delaktig, selv om man ikke har mulighet til å være på skolen. Så eleven har da mulighet til å være på i timene og få med seg det som skjer. Eleven har mulighet til å se og høre og også snakke, og kommuniserer da gjennom lys på roboten sin. Og ved siden av det så får jo eleven også det sosiale inn i bildet her, hvor den da kan være med ut hvis den blir bært av noen andre elever, og kan snakke med disse. Noe som er veldig stas for barn her på grunnskolen. Dette er en kommunikasjonsteknologi. Enkel, men veldig bra for dem som for en periode er nødt til å ikke kunne gå på skolen eller være sammen med venner. Det tenker jeg at hele den norske befolkningen, og kanskje hele verdens befolkning, har skjønt mer av nå, når alle har måttet være hjemme en stund. Kort sagt så er det fire forutsetninger som har vært i stede for at en robot skal fungere godt. Det ene handler om de tekniske forholdene. Du må ha godt internett. Det må være alt fra at det er ladet opp. Det er mange ting rundt det. Små detaljer, men som er viktige. Det andre er den helsemessige tilstanden til barnet. Du kan hverken være for frisk, men heller ikke for syk. Du må på en måte være passe syk til å ha glede av det. For det er mange av oss som har vært hjemme i covid-19, så vet vi noe om at man kan bli veldig sliten av å ha et forhold til teknologi lenge. Det tredje er de organisatoriske forholdene. Skolen, rektor, andre foreldre, personvern, sånne ting, veldig viktige. Det kan slite ut foreldre som allerede er sårbare, fordi det kan være mye som må på stell og passes på for at roboten i det hele tatt skulle få lov til å bli tatt i bruk. Og det fjerde er de sosiale forholdene. Det er viktig å ha en ildsjel av en lærer, eller i hvert fall ha en lærer, eller lærerne må være positivt innstilt til dette, og elevene som er i klasserommet må det.